Godværet her, det har tatt seg en ufortjente pause. Synes ikke godværet fortjener pauser noen gang. Spesielt ikke så lenge til det bare for noen få dager siden lot det regne i tre dager her. Nei, men vi vil ikke ha sånne skyer. Og dette er bare et forvarsel. Sånn som langtidsvarslet som kommer før der i Stavanger vil vise, så kan dere se, i morgen blir det jo helt forferdelig dårlig her. Og så blir det fint i Stavanger. Er det rettferdig? Stavanger, the most beautiful city. Ja, det har kommet over normalt fint vær i Stavanger. Det har blitt rett og slett ganske bra. Sol ifra praktisk talt skyfri himmel i flere dager skal det være, og det skal være brukbare temperaturer til å være Vestlandet så tidlig i mai. Det pleier jo ikke akkurat være veldig høye temperaturer i mai heller, selv om det heter kom mai du skjønne milde. Ja, dette her er været i Stavanger som det er nå, sett ifra Ullandhaugtårnet. Det er bare veldig hyggelig å se at det har blitt fint vær i Stavanger, for det fortjener alle i Stavanger virkelig. Det har vært en sur og lang og kjip vinter og vår, og i fjor så var det nesten ikke sommer heller. Jeg får håpe at det blir en god sommer i år da, at det ikke bare blir disse dagene i mai. Det har jo ofte skjedd da, at det har vært fint i mai, og så var det det. Nei, vi får håpe at det blir en fin lange sommer i Stavanger. Ha en riktig, riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Den skal folk døde uten å vekse det. Hola amigos. I dag har vi vært på åpning av den nye restauranten De Gino til han som driver Cantares Karaoke her i byen. Tenkte dere kunne få se hvordan det ser ut der. Det er et helt greit, fint lokale for relativt rimelig mat og tapas. Og hvis du bare har lyst til å drikke vin eller rød, så er det helt ok det også. Du får jo uansett noe å bite i gratis av han da. Det er det. Så her er hvordan det så ut der tidligere i dag.
Ja, jeg ønsker Gino lykke til med det prosjektet der. Håper det blir godt besøkt. Ja, jeg tenkte vi kunne ta en reprise. Rett og slett se hvordan det ser ut på Cantares Karaoke. Dette her har jeg vist før, men jeg synes han som synger der er ganske morsom og flinke. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Nå skal vi øyeblikk kjøre til Malaga en svipptur. Det er 42 mil hver vei det. Ha en riktig god dag. Yo, ¿verdad?
spektakel, jeg er ikke til deg. Men da kan du være her.